opp igjen. Ja, vi så altså på forhold og krav. Altså poenget er at jeg tror egentlig når det gjelder IT så kan dere ganske mye fra før. Fordi at dere lever i den tid som dere gjør, for å si det sånn. Forhold og krav, vi nevnte jo dette med integrerte system. Gjør på en måte at feil forplanter seg mye mer enn før. Og det stiller da krav til nøyaktighetskontroll, at ting blir gjort nøyaktig. Ofte så bruker man da, det er en del innenfor det vi kaller for registreringskontroller, kontroller som sikrer korrekt registrering. Og dem har dere hatt en del om tidligere. For eksempel post mot post. Er det andre ting da, andre forhold som setter spesielle krav til internkontroll? Hvis man skal rette opp forhold, så... Ja. Ja, ja, krav til, altså, ja, det er faktisk at du må ha kontroll på sånn sletting av bilag, altså, eller på en måte at du må logge, at du ikke kan slette ting uten at det loggføres, for eksempel. Slik at du har gått med spor, ja. Ja, det var krav. Hva er forholdet? Jo, du har sånne, det er kompliserte teknikker. Du kan si at du har mye tekniske ting som gjør at ting kan gjøres uten at du... Altså, det kan øke risikoen for misbruk. Ok, teknisk avansert. Kan jeg godt si. Risiko for misbruk. Av en som er kompetent, altså hacker eller hva det må være. Og da kan du si kravet, det er jo da... sporing. Altså det må være sporing, dokumentasjon. Av endringer. Ellers så har vi en annen sak. Som dere har merket av og til. Strømnett. Bryt sammen. Senest Ole oppe i Nord-Norge, sant? Flest var uten strøm lenge. Det var ikke lenge siden Telenor-nettverket brøt sammen, og så var det en del nettkommunabonnenter, abonnenter som var uten telefon. Og sikkert, nå er det en stund siden sist da, men det skjer jo av og til også at nettbankene borte ligger nede. Tror ikke de var jobbe da? Tror du nok som er ganske febrilske? Det er jo det at du er innmari sårbar. Jeg husker da jeg jobbet på Jordan, så krasjet faktureringssystemet til Jordan i januar. Liksom begynner på nyttår, det var da det skjedde. Og der satt faktisk en 3-4 uker uten å fikk fakturere. Hvor skal man betale lønnen enn da? Altså du er så avhengig, sant? Altså du blir så innmari sårbar for krasj da. Så du kan si, du har en sånn sårbarhet med hensyn til distans. Dere får løsning på det her altså. Så dumt å bare presentere en løsning. Så om dere noterer, det er ikke så viktig, men bare på at dere liksom følger med. Sårbarhet for distans. Hva er kravet der da? Hva er tiltaket for å... Ja. Sagt med et moderne norsk ord, backup. Ja, sant? Altså det du tenker på, sant? At du har backup, at du har sikkerhetskopi. Det norske ordet er sikkerhetskopiering, men det er kopieringsrutiner, ja. Det norske ordet er, men jeg inntrykker at folk må ta backup bare. Kjem nå, men de skal ta backup. Altså sånn, mest mer brukt enn sikkerhetskopi. Ja. Og hva medfører liksom backupen? Jo, du må også ha en beredskap. Og det er klart at sånn som nettbank, altså bankens betalingssentral, som det heter før, BBS. Hva heter det nå? NVI eller noe sånt. Ja, de har skiftet navn da. Men det er klart at de har en beredskap på dette. De har noen som helst ikke går med mobiltelefonen hele tiden, tilfelle noe skulle skje. For da er det ikke snakk om å vente til klokka 8 når folk er på jobb og setter i gang. Da settes gang der og da for å prøve å få det her på lufta. Og samme gjelder jo strøm, sant? Jeg vet jo sånn at Ista eller folk her i nettsystemet med Romsdal, der er det jo alltid en på vakt som går med mobiltelefonen og hver helg og sånn. Men det handler jo om dette. Ja, det er mange andre eksempler også på det samme.
Og så har du noe, det som også ofte tilfellet, det at du har sentralisert lagring av data og program. Og der kommer svaret på det, er noe som dere bruker hver dag. Og som du skal endre hver tredje måned. Passord, sant? Sentralisert lagring, dataprogram, på en måte at for å unngå, altså det er så lett tilgang egentlig, så kan du bare gå på en skjerm og ja, det er jo hele tiden. Det er hele tiden risiko for hacking og sånn. Men sant, og du, en måte å hindre det på, det er jo passord. Og passord er jo egentlig et middel innenfor det vi kaller for tilgangskontroller. Tilgangskontroller er jo på en måte faguttrykket, da. Men hvor er passord et av dem? En av de mest brukte, sant? Det gjelder dataprogram, og du har også ofte når det gjelder utstyr, altså maskinvare. Ja, jeg tenker det som er ofte tilfellet, hvis du er i bedrift, så er det ofte sånn at du kan få tilgang til lokale, og så skal du prøve inn i IT-avdelingen, så må du gjerne ringe på for å komme inn. Fysisk sikring. Og det er klart at også når det gjelder den type, la oss si maskinvare og sånn, så er det jo også sånn at at de er inne med sikret, altså i forhold til flom og sånn, så står ikke de i kjellerne på bare bakken, i hvert fall lufta opp, like at flommen. Altså, du skjønner hva jeg mener. Det er innvei sikra, da. Mot inntrengere, altså mot folk som prøver å komme inn, men også mot katastrofer som flom og brann og alt sånn. Ofte at det er kanskje et lukket rom med sånne brannsikre vegger og sånn. Det er jo et tiltak, for at du er så sårbart hvis det her forsvinner. Ja, nå er jo alt lagret i skyen, ikke det? Du tenker, men hvordan er de sikret da, skyen? De har også sikkert noen sikkerhetskopier. Jeg husker, apropos sånne data gamle, jeg husker det var ganske vanlig i en periode at sånne datafolk, de hadde kopier hjemme hos seg. Tok på en måte kopier av historiske data på et dokument, eller på en medium som det heter, og tok med hjem, for jeg tenkte at det brenner ikke på jobb og hjemme samtidig. Det skal godt gjøres, for å spre risikoen. Det er mange bedrifter som har utplassert også, for eksempel at de leier. Ja, datakraft. Ja, ja. Andre bedrifter som er forsikret mot innbrudd og annet. Ja, riktig. Og grunnen er at dette, altså, dette det er så, det har sånne effekter hvis det forsvinner. Det er klart at et varelager kan du alltid kjøpe igjen, sant? Men datalagringen er ikke lett å rekonstruere. Og derfor er det også viktig på en måte at du rekonstruerer så backup da, til hver tid, så slipper å gå minst mulig tilbake. Eller du kan gå minst mulig tilbake. Har dere hørt om applikasjonskontroller? Les om det, ja. Kan dere se opp i ordlista? Side 60 eller noe sånt. Side 49, ja. Der står det. Står det noen referanse der? Har dere fått noen referanse fra meg? Nei, det var ikke hjelp, for jeg tok med feil revisors håndbok. Jeg tok ut den med feil, den der jeg ikke har notert i. Men dere skal få det med meg. For det står nemlig omtalt, men der ser du i hvert fall definisjonen, og så står det omtalt om applikasjonskontroller i lenge bak her da. Skal vi se. Ja, nei, i stedet for at dere skal få det senere. Jeg tror jeg kommer til det i notatet etterpå, men nei, for jeg tenkte at har dere hørt om det før? For eksempel, dere har jo hatt regnskapsorganisasjon.
Det, hadde dere den boka til Moen, Havstein Moen? Der står det litt om dette. Applikasjonskontroller, det, hva er det for noe? Ja, nå kan dere lese om det, men i prinsippet så trenger man ikke å lese og pugge alt det som står i boka, men det er innmari greit å vite at det er kontroller som går på input, behandling eller prosessering, og output. Det er kontroller som går på det som skjer, det er applikasjon, selve applikasjonen. Vi har allerede i dag nevnt en viktig en av dem, knyttet til forplantningseffekten av feil. Nemlig nøyaktighet i registreringen. Husker dere det? Og av og til så er nøyaktigheten så viktig at du sjekker nøyaktigheten post for post mot outputen. Sant? Du sjekker, for eksempel når du legger inn faste data, så er det ikke sånn at du bare tar en bunkesum eller noe sånt, men du tar det nøyaktig, altså du på en måte tar post mot post. Det er på en måte kontroll... Nei, det er rett lett. Altså, du sjekker at, for eksempel at du legger en timesats på 104 kroner og 20 øre, at det blir, ikke blir 102,40, men 104,20. Da les en, og andre sjekker. Det samme som vi gjør når vi til slutt er ferdig å sette karakterer, så les den ene sensoren, karakter og kandidatnummer og karakter, og så sitter den andre på andre enden av telefonen og nikker eller sånn. Skjønner dere? Post mot post. Har dere hørt om den gangen, for øvrig, når en kollega som fikk kona til å regnskrive karakterutskrifter, karakterlista, og så var en 1,3, altså det var gamle dager da, det var bokstav, tallkarakterer, beste var 1,0, og 1,5 var knallgod, og 2,5 var C, eller sånn middels en plass da. Og så var det et tilfelle at 1,3, som er en knallgod karakter, ble til IB. Heldigvis protesterte studenten og fikk rett karakter da. Men, tror du det skjedde hvis det var det motsatte? Hvis IB var blitt 1,3? Neppe. Nei, men det var en liten digresjon. Men i hvert fall, kontroller som sikrer korrekt registrering, de skal vi komme tilbake til, og dere kan en del av dem fra før. Hver gang dere er inne på nettbanken, så bruker dere dem. Ekkokontroll. Ser at det er hvertfall hver gang dere opererer med en offentlig organisasjon eller en firma, så når dere puncher inn, i hvert fall i min nettbank, puncher inn kontonummeret, så kommer navnet på kontohaverien opp. Det er eksempel på en ekkokontroll som sikrer korrekt registrering. Så slipper du at du overfører på feil konto. En annen kontroll, det er jo for eksempel dette at dere vet at bankkontonummeret deres består av 10 siffer, pluss et kontrollsiffer. Har dere hørt om hodama oppe i Bodø, som tastet feil kontonummer, overførte 500 000 til en snik, som stakket med penger? Det gikk altså. Saksøkte banken. Det ble inngått forlik, jeg tror hun fikk igjen pengene sine. For, og Kai Olsen var jo her nå, professor her, var jo innkalt som sakkyndig. Og han, altså et av argumentene er jo på en måte at kontrollsifferet, som er bygd opp av en algoritme av de 10 første, en beregning av de 10 første, det er jo 10% sjanse for at det er rett. Tilfeldig rett, sant? Ja. Så egentlig så, og etter at den saken kom opp, så har bankene skjerpet den registreringskontrollen. På en periode blant annet, det kom en sånn mellomkontroll. Er du sikker på at det her er korrekt? De la inn en sånn, er du sikker på at det her er rett konto før du fikk gå videre? Det har de tatt bort nå da. Men nå har du i hvert fall mye mer ekkokontroll. Så du ser hvem du betaler til. Men det er ikke på privatpersoner. Og det er på grunn av data, personvern. Men da har dere eksempel på dem der. Dere kan litt om det fra før. Output-kontroller. Sjekke listeverket at det er korrekt. Har du et negativt lager, for eksempel, så er det en, da må det være feil, sant? Kanskje du har forvekslet gule og røde tannbørster, men da er det i hvert fall feil. Så dette, og så har vi noe som heter generelle kontroller. Vi skal komme tilbake til henvisning til dem, og altså de definisjonene i her er ganske
litt tunge da, for å si det sånn, men dere må kjenne til dem, for her har dere mye nytte av. Og da, hvis dere blar på side 53, så står det der generelle IT-kontroller. Jeg skal ikke lese opp hva som står der nå, det skal vi komme tilbake til. Svært ofte så bruker egentlig så reviderer man egentlig selskap der IT er brukt som om det ikke var brukt IT i hele tatt. Altså klart, det som skjer i et lite selskap er at du mottar listeverket, altså hovedbok, posteringsjournal og alt det der, og så mottar du en perm til noen permer med bilag. Og du kan si det her har ikke mye preg av å være IT-revisjon. Sant? Du får et papirutskrift, og så får du bilag på papir. Og innmari mange, i hvert fall små bedrifter, er jo revidert på den måten der. Men de har jo brukt IT. Det er få som sitter med den og breier ut sånn gammeldags hovedbok som i gamle dager. De har brukt IT på en måte. Kan du føre et regnskap i regneark? Excel? Ja. Men det er en begrensning på, er det hevet nå til 500, eller er det fortsatt 300 bilag? Nei, det ligger der en plass. Altså, du kan gjøre det hvis det er få bilag. Altså, jeg tror i hvert fall så var grensa 300. Det er mulig at det er 500, nå er jeg ikke sikker. Men, legg merke til at hvis du skal bruke regneark, så kan du ikke bare ha regnearket som hovedbok, men du må ta et papirutskrift av regnearket. Det er godkjent, det har jeg levert selv da. Til og med at boka er til skyld på det, som har blitt godkjent. Så det er ok, men du må ta papirutskrift som går an kontrollsummer etterpå. Men det er klart også, ellers så er det jo brukt regnskapspakka, regnskapsprogram, og det er klart at ofte så tar det jo bare for gitt at det er korrekt da. Og det skyldes jo det at du kjenner jo regnskapsprogrammet kanskje gjennom flere år. Så det, ofte så er det jo også, delvis også bruk av IT, uten at du kanskje er klar over det. Men, skal du for eksempel, det er noen selskap, hvis du skal revidere dem, så må du inn i IT-systemet deres. Det er klart at skal du revidere en bank, så er jo nesten, unntatt lønn, så er jo nesten alle transaksjoner det vi kaller for systemgenererte. Renta di, tror du nok sitter noen og kalkulerer på et kalkulator, at renta di skal bli sånn og sånn? Nei, de legger inn lånestolen, altså lånebeløpet, forfall, og så korrigerer de renta, alt det her skjer på data. Så det er klart at en revisor i Sparebank 1, eller Sparebanken Møre, eller hvor det er, han kan ikke basere seg på å droppe og revidere IT-en. Men man sier jo gjerne at du har et valg, hvis dette her er IT da, IT-boksen, så kan du enten gå rundt, snakke om å gå rundt IT-systemet, og det kan du gjøre i mange tilfeller. Du tar bare listeverket, du tar utskriftene, så tar du bilagene. Men i noen tilfeller så må du inn i boksen. Og da må du teste at den boksen i IT-systemet fungerer. Hvordan gjør du det da? Hva har de her? Hva har klienten? Hva har kunden? Han har to ting. Ja. Han har program. Og hva har han? Inni her da? Data. Sant? Han har program og data. Så kan jo du, revisor, kan ha, da kan han gjøre følgende. Kan enten gjøre, bruke, han kan herme, sant? Egne testdata. Som han kjører inn i deres program. Og så ser han at, altså, for testdataen sine, vet han hva resultatet skal bli av. Han vet dette skal bli sånn og sånn, og gi et salg sånn og sånn. Så tar han sine testdata, og så kjører den inn i deres program, og så ser noen programmet deres gir det rette svaret det også. Da tester programmet gjennom bruk av egne testdata. Hva er det andre alternativet? Det sier seg selv. Data, program, data, program. Helt logisk. Da tar den dataen deres, og putter inn i sitt egne program, og så ser den om dataen gir samme, selskapets data gir samme utfall, samme resultat, når vi bruker, kjører det i mitt program, som vi vet er korrekt. Skjønner dere de to måtene å teste ut på?
Og så, altså, du kan si at i noen tilfeller så må du gå via du kan ikke gå rundt boksen, du kan ikke unngå, du må gå gjennom datasystemet. Og det er klart at revisor i banker og sånt, som er mye systemgreier ting, men også andre tilfeller, og nå er det jo stadig mer som blir databasert og elektronisk da. Når det gjelder fakturering og remittering og alt sånt, så skjer det jo mye mer på data enn før. Ja, du må. Ja da. Ja, du kan også teste på andre måter. Du kan også teste på andre måter, liksom gå gjennom dokumentasjon og kanskje gjøre. Ja, og også gå inn og så se på en måte, kanskje ta små kontrollberegninger av konkrete behandling, prosesseringer, uten å nødvendigvis kjøre til testdata, men liksom blir dette rett da? Ja. Jeg har vært borte, jeg har faktisk vært borte og sett på og testet en sånn pakke. Det var faktisk en sånn et pakke som var et lappverk av et greier, lappverk, og så brukte så hva er det her for noe, så tok vi rett og slett bare en sånn linær, hva heter det, sånn serielån. Så var det egentlig bare en, kunne skrelle av hele greia, legge inn et serielån, og så fikk du akkurat samme dataen. Men det var et sånn lappverk av korrigeringer som jeg var med og gjorde en gang da, analyserte. Og det er klart at du kan teste ut da, at det her er rett da. På andre måter også. Men mitt poeng her er at dere har en del uttrykk og sånn fra dette med IT fra før. Ja, når det gjelder det vi kan si er at altså hovedinndelingen er generelle kontroller og applikasjonskontroller. Applikasjonskontrollen går på input, prosessering og output. Generelle kontroller går på to ting, miljø og omgivelser. Vi skal se litt nærmere på det nå, men det går på miljø og omgivelser. For eksempel bruker, har dere en kravspesifikasjon? Når vi skal utvikle et nytt prosjekt, så setter vi en kravspesifikasjon. Spesifikasjon, hva vi ønsker å få dekket. Hva skal vi ha i listeverk? Hva skal vi få ut på gitt prosess? Og hvor store datamaskiner trenger vi til det? Det er en del av generelle kontroller som går på miljø og omgivelser. Tilgangskontroller for eksempel er også eksempel på generelle kontroller. Backup-rutiner som vi er innom her er også generell kontroll. Det går ikke på behandlinger, det går på miljø og omgivelsene rundt for å få det her korrekt. Tilsvarende også vedlikehold av system er også en generell kontroll. Men sånn i forhold til å gjøre rede på hvilke forhold ved moderne utføringskap, er det rett programmert der? Man liksom skriver til både generelle og applikasjonskontroller? Nei, her, i det spørsmålet der så var vi ikke mye inne på det. For du kan si det som skjer, altså alle de forholdene vi nevnte, medførte en del krav. Og egentlig kan du dele de kravene inn i de to. Ja, husk at vi var innom, for eksempel når det gjaldt denne forplantningseffekten som vi snakket om, så var vi innom det at det krevde nøyaktighet. Det krevde en god korrekt registrering. Det er en applikasjonskontroll, for det går på input. Er du med? Så nevnte vi dette med sårbarhet i forhold til driftsstans. Det gikk jo på backup-rutiner. Det er en generell kontroll, for det går på miljø og omgivelser. Så du kan si alle de kravene vi satt opp i den kolonna, og dere kan gå inn etterpå så dere får løsninger, hovedindelingen av de kravene deler vi inn i applikasjon og generelle. Så det er bare en sånn hovedindeling, og det kommer vi til ganske fort. Ja. Menneske, maskine, programvare, det skriver noen bøker om det. Elementer i IT-revisjon, det går på, ja, ofte så brukes IT-kontroll også for generell kontroll. Det er samme ting, men det går gjerne om hverandre. Vi kan også her bruke tester av kontroller gjennom teknikker. Vi kan bruke for eksempel test av kontroller gjennom egne testdata og sånt. Vi kan også gjennomføre substanskontrollhandlinger ved hjelp av revisjonssoftware. For eksempel så er det sånn at når du skal gjennomføre kundeforespørsler,
så kan du bare si til programvaren at du skal plukke ut kunder som utfører visse kriterier. Altså, du har, la oss si at du har 1000 kunder da, og så sier du at du skal sende en forespørsel til 50, så sier du sånn, plukk ut alle kunder med saldo større enn sånn, plukk ut alle kunder med salg sånn og sånn, og så ta noen tilfeldige. Så plukker han ut de 50 du skal sende til. Altså, det er en revisjonssoftware som gjør det. Her kommer vi til ting vi egentlig har vært igjennom. ISA 315 krever at revisor skal opparbeide seg en forståelse for hvordan enheten har håndtert risiko som følge av IT. Punkt 2 står det her. Det står, hvis dere blader på side, ISA 315. Det kan ikke være punkt 2. Punkt 21 står det, så sagt. Punkt 21 på side 215. Så står det at revisor skal forstå enhetens kontrollaktiviteter, skal revisor opparbeide seg en forståelse for hvordan enheten har håndtert risikoer som følge av bruk av IT, står det. Og så står det der referert til A103 til 105. Risiko som oppstår ved bruk av IT, hvis du kan ha blart på side 233, så ser dere en del eksempel på risiko ved bruk av IT. Og da, basert på forståelse, så må man bestemme seg for om man går rundt systemet eller gjennom systemet. Og det var jo akkurat det vi har gått gjennom der nå. Så definere O-lista, som sagt, av generelle kontroller. Jeg har sagt en enklere definisjon lenger nede her. Altså, dere trenger jo ikke pugge den som står der, for den er i håndboka, sant? Men bare for å gjøre dette litt mer håndgripelig, så er det de kontrollene og sikringstiltakene som er etablert for å sikre at virksomhetens IT-system fungerer korrekt, og at program og data er beskyttet mot uautoriserte endringer. Sant? Her snakker man om beskyttelse, og da tenker man på tilgangskontroller. Sant? Beskyttet, og man tenker på fysisk sikring. Oppsummert kan vi si at generelle kontroller omfatter miljø og omgivelser. Og så har vi da har henvist til Moen Havstein, som dere har hatt i annet fag. Og her står det jo sånn som katastrofeplan og fysisk sikring, systemutvikling, anskaffelse og vedlikehold, tilgangskontroller, arbeidsdeling, det er sånn som er nevnt knyttet til generelle kontroller. Og det er klart, hvis dere nå blar opp da, på side 233, der vi hadde oppe, så står det der, for eksempel, generelle IT-kontroller i punkt A104. Generelle IT-kontroller er retningslinjer og rutiner som gjelder mange applikasjoner, og sørger for at applikasjonskontrollene fungerer effektivt. Disse kontrollene gjelder stormaskin, minimaskin og sluttbrukermiljø. Generelle IT-kontroller som opprettholder informasjonsintegritet og datasikkerhet omfatter vanligvis. Og her kommer det jo eksempel på. Dere trenger ikke engang å pugge, men det står jo eksempel på IT-kontroller. Og der står det sånn, kjøp, endring og vedlikehold av system, programendring, og så står det tilgangskontroller. Og kjøp, utvikling og vedlikehold av applikasjoner, altså program. Her står det jo en eller rekke eksempel på hva IT-kontroller kan være for noe. Ja, ja. Og, ja. Programendringer, ja. Ja, det står også, ja, det står programendring, ja. Du kan si sperring av programendring, kan du si da, ja. Det er jo på en måte egentlig så, ja. Nei, det er ikke det. Og egentlig så, du kan si at egentlig så skal jo bare programendring skje dersom det kommer en ny versjon, kan du si. Ja. Nei, men jeg vet det, og det har vært mange som har vært inne og hacket på en måte der. Ved for eksempel å styrt ja, jeg har noen eksempler på det, men det kan jo for eksempel være at du styrer, i stedet for kreditsalg, så kan du kredit til en leverandør, og den leverandøren er du, og så blir det betalt til du. Ja. Har det vært et eksempel på? Altså rett og slett overstyrt salg, og så bare sagt, kjør det salget mot en leverandør, og så har det vært du som er leverandør. Ulempa da, for den som gjør det, det er at det kan avdekkes. Altså, det bør i hvert fall i minste være en logg for endring.
Men egentlig skal det bør være sperring og sperre og endre. Men hvis han gjør det, så vil det også være spor, da, for eksempel på bankkontoen, at det betalt hvem leverandører dette. Ja, og det har også vært andre. Jeg har dem ikke med noe lenger, tror jeg, men det er noen eksempel på sånne triksinger. Ja. Ja, så jeg har også nevnt andre. Jeg vet ikke om det er nødvendig å ha med så mye, mye her. For dere ser det går igjen akkurat det samme som dere har i Jesu håndbok på det punktet der. Da. Følgende element inngår, ja. Og her ser du, her kommer også datasikkerhet, programsikkerhet, kontroll av drift og så videre. Tilgangskontrollen betyr i denne sammenheng at det i IT-systemet defineres hvem som har tilgang til hva og hvilke operasjoner den enkelte kan gjennomføre. For eksempel lønningssjefen kun har tilgang til lønnsmodulen. Det kan for eksempel skilles mellom rett til å lese inn, rett til å legge inn og rett til å endre eller slette data. Ja, hva har jeg tenkt på der? Ja, du har jo sånne egne sånne hierarki, tilgangshierarki, hvor du på en måte tildeler til ulike personer tilgang da. Så har du også et annet problemstilling her, det er jo at EDB-systemene skal fungere korrekt og hensmessig når de settes i drift, og det er ofte at vi skiller mellom standardpakker og skreddersydde pakker, som er laget spesielt for kunden. Hvem tror du er størst risiko knyttet til? Skreddersydde, for de er vanligvis ikke så godt dokumentert, de er ikke så godt uttestet. Vanligvis, selv om det, som du sier, det skjer feil, altså vært borte i regn, så er et program som ikke har den kontrollen at debet er like redig, for eksempel, at saldobalansen ikke har gått i null. Merkelig nok, men det skjer. Men vanligvis så er standardpakka innmari godt uttestet. Og på noen sånne regnskapsprogram så står det også at de er revisorgodkjent. Hva er det en som ligger i det da? Du har ikke revisor noen revisjons... noen oppgaver i forhold til det, lovmessig i hvert fall, men de er jo da vanligvis testet og sjekket for eksempel at de er i samsvar med regnskapsloven, bokføringsloven og så videre. Vurdering av kravspesifikasjon, vurdering av leverandør, godkjennelse av endringer, testing, involvering, utarbeidelse av dokumentasjon. Altså alt dokumentasjon også er godt vedlikeholdt da. Egenutviklet program, der har du ofte ikke like god dokumentasjon, og det er også sånn da at det er ofte at de har god dokumentasjon med det samme de settes i gang, men så glemmer man å oppdatere dokumentasjonen. Ja, og ofte en dårligere kravspesifikasjon, generelt dårligere dokumentasjon da. Og så kommer det her det du nevnte, at endring av programmet må være underlagt kontroll for å sikre at endringen er korrekt og helsemessig, det ikke oppstår feil som følge av endringene. Og ofte så er det sånn at du skal ikke være mulig å endre et program da. Du skal ikke gå inn og hacke, men det er jo mange som kan gå inn og... Eller, ja, risikoen er jo der da. Ellers så går det mye på backup og sikring og sikre programmet mot uautoriserte endringer. Og en viktig bit her, det er jo dette med passordsikkerhet. Tildeling av valg av passord, antall karakterer, hvilke karakterer. Og det er et styrt her der da. I Trondheim for eksempel, når jeg skal inn der, så må passordet mitt være med en stor bokstav, en liten bokstav og et tall. Her i Molde så er det kun små bokstaver og tall, tror jeg. Så det er mye forskjell til oppbygging av passord. Da. Og det er et sammensurium, og det store skrekken er at de får jernteppe når de sitter og skal logge meg inn på skjermen. Og det verste er når du ikke har gjort det på et år. Den plassen der du er inne en gang i året, det er det aller verste. Så... Alle har vel en eller annen plass der de har alle disse passordene. Innerst i kleskapet, eller... Du skal ikke røpe, altså. Det er ikke noe innerst der. Men det er forskjellig, ja. Men det er viktig, og det... Men det er utrolig mange som er hjemme i det her, da. Ja, da. Det er jo ikke sånn
Det er ikke lurt. Nei, men det Men det, og det er jo noe som har, altså jeg må jo si at det er mange bedrifter som gir meg proff på det, som forlanger for eksempel at du skifter passord hver tredje måned. Og da kan du ikke bare bruke det forrige, for da du må jo gå en stund før du kan bruke det på nytt da. Så du får ha et eller annet system på det, men det er jo av og til at de har en liten backup da. En liten lapp. Når jeg skal til Trondheim, så har jeg en lapp i veska mi, i tilfelle han skulle skjære seg hvor det står. Det er også backup, sant? Ja, det er jo ikke noen farlige ting akkurat det der, men det er jo viktig å komme inn på skjermen når du skal undervise i hvert fall. Yes. Ja, passende software. Ja, du har også noe som heter databasesystem, da, men det her er mye gammeldags. Har dere vært borte i Access database? Nei. Men Word og Excel er jo ikke fortrolig med. Ja. Så gjelder det faste data, har jeg nevnt. Viktig med at du innmari nøyaktig, pinlig nøyaktig. Det var en periode at arbeidsgiveravgiften var 14,3%. Og innmari 14,3%, det var 13,4. Og hadde gjort det, så har du betalt feil arbeidsgiver lenge, da, men sannsynligvis oppdaget jeg tidlig, men bare sånne fille ting. Og på applikasjonskontroller, der har vi også ordlista, omfattende definert, men en enklere definisjon er at det går på å forhindre, oppdage og korrigere feil i inndata, bearbeiding og rapporteringsprosessen. Og der nevnte jo til dere at hvis dere er innom en rutine, husk på at i et hvert registreringspunkt så kan du putte på kontroller som sikrer korrekt registrering. I hvert registreringspunkt. På lager, bokføring, betaling, alt kan du gjøre registreringspunkt. Før vi går på inndatakontroller skal jeg bare nevne om dette med manuelle og automatiserte rutiner. Som det framgår av definisjonen, omfatter applikasjonskontroller både manuelle og automatiserte. Det kan også ligge ting. Manuelle og automatiserte er nærmere omhandlet i ISA punkt 54. Oppsummert kan man si at automatiserte kontroller har den fordelen at de sikrer ensartethet. Alle transaksjoner behandles likt. Ingen mandagsprodukt. Og ulempa er at en feil blir forplantet seg, som vi har vært innom før. Men manuelle kontroller har den ulempen at de innebærer risiko for et tilfeldig feil. Oppdager ikke ting for en dårlig dag eller et eller annet sånt. Ovenfor framgår applikasjonskontrollen omfatter inndatakontroller, kontrollerbehandling og lagring. Og her regner jeg med at dere, når det gjelder disse inndatakontrollene, så har dere vært borte i dem litt før. Buntsum, har dere hørt om det? Ja. For eksempel at du tar 50 inngående fakturer, og så summerer du hva summen av de fakturene er, og så legger du den summen inn i maskinen, at noe med en i summen skal bli, og så legger du inn alle de inngående fakturene, så summerer maskiner, og så sammenligner maskiner med den summen du har gitt. Og hvis det stemmer, så kommer det ikke noe avviksrapport. Men hvis det ikke stemmer, så kommer det en avviksrapport som sier at nei, enten så har du punchet feil, eller så har du summert feil ved innlegging. Det kalles for bundsum, kontrolltotal. Og så har du rekkefølgekontroll, og så har du kontrollsiffer, sånn som vi nevnte i bankkonto. Og så har du kanskje den som er mest kjent for dere, nemlig ekokontrollen. Men alt, altså, på revisorstudiet så fikk vi faktisk et eksamen om validering var for noe. Og det å validere på en måte å godkjenne, altså validere, gå god for det du puncher inn. Kontroll av gyldig kode, verdier, grenser og lignende. For eksempel så bør du ha en grense på 24 timer i døgnet. La oss si, for dem som går vakt. På sykehjem og sånn. Det burde ikke være noe mer. Det var... jeg tror det var på... i Drammenskanten. Lier eller Dikemark, tror jeg. For noen mange år tilbake. Så var det sånn at mange ansatte hadde ført på alt for mange timer. Hadde de der hatt en 24-timers kontroll på døgnet, så hadde de avdekket mange av dem tidligere. Godta kun gyldig kontonummer, bankkontonummer, kundnummer, MVA-koder. Altså at det ligger inne kontroll på det. Dette form av validering, det ligger jo inne i programvaren. Ja, det ligger inne i programvaren. Ja. Men må du gå
Nei, det bare den sjekken som de gjør da. Altså for eksempel at hvis du prøver å punche inn et 4-siffra leverandørnummer og det 5-siffra, så vil jo ikke den godkjenne det leverandørnummeret ditt. Så det ligger vanligvis inne i program. Altså, la oss si hvis du har grenseverdier, så må du på en måte operere innenfor de grenseverdiene. Ja, vi skal gå litt nærmere. Det går med på å sjekke at... Ja, ikke programmet, men altså at den dataen, altså her, det her går jo inn data, at dataen er korrekt. At dataen blir korrekt registrert. Ja, og at blir korrekt registrert, ja. Ja, det er riktig at dataen er korrekt. Dataen er jo forholdsvis korrekt, men det er ikke sikkert det blir korrekt registrert. Det kan jo også være for eksempel at det kan ligge en sperre på beløp, da. Har jo port i det, sikkert dere var port i, at du har punchet et alt for stort, punchet en null for mye. For eksempel så kan det jo være at en inngående faktura aldri skal være større enn 1 million. Og hvis da 120 000 blir 1,2 million, så vil han kaste tilbake og si at det her går ikke. For vi har en maksgrense på 1 million. Ja, vi skal komme litt tilbake til dette. Men da skal vi ta en midttime, og da tenkte jeg at dere kunne se litt på oppgave 1 og 2. Knyttet til IT-revisjonen. Og den oppgave 2 der er litt morsom. Bare prøv å tenke litt over oppgave 1 er en tidlig eksamensoppgave, oppgave 2 er en tidlig eksamensoppgave på masterstudiet. Men bare tenk litt på, prøv å tenke litt over på hva det her medfører. Det er bare for at dere skal komme litt inn på sporet av det her da. Så skal jeg ta med korrekt versjon av revisors håndbok etterpå, så kanskje vi skal også få inn litt referanser. Ok, da møtes vi en kvart over 12.